God morgen. Jeg var spurt om jeg har en evskrift til det som jeg kommer til oss om i dag. Og jeg gjør det så en evskrift som jeg kaller for rattvise og sjølvrattvise. Det var ganske sinne dramatisk å si at så. Jeg leser den fra en søve, om hun har vi virkelig gjør det var ikke, men det var så igjen, om två badjar som bor i en bøye, tar lydde ikke noe pentløy, lengt fra tøy. Moraler og etikker var skapt ut av munn, og tar gjør det ting som vanlige folk øde oss vi. Så hendte det at andre av dem døye, og han skulle se han gjørast, så badjen fører til en prest i bøyen, og spurte han velsikne om han skulle komme og begrave badjasøyen. Og det var ringt å finne lægeren som kunne ordne det her. Men han sier til vi øyner seg til at du omtaler badjamen som en høyleien person. Og jeg betaler deg gledelig av en formue hvis du vil gjøre det. Og presten hokser seg en lød om, så sier han, ok, jeg halte jeg fikk klare det, sier han. Og så kommer gjerrerferien, og presten taler og sier til at han, men med vi fyller seg til graver det, han levde ikke noe pent løy, han levde et utsvevende løy, han levde et omoralsk løy, han levde et ausigelig løy, og på alle måter. Men hvis vi skulle sammen lukna ved badjan, så var han et halvgemenn. Og tanken her søvn er at da vi tar som rattvis, så vi vel saktans høylav, bare standarden vi setter no lagt. Og hvis vi bruker akkurat annars standard som Mor Therese loksjårnega, så det trubetjokkene, liv opp til nega som helst av tusen. Og det går så sier at Angen høylaver og skila folk slett ikke til, eller at Jesus sier såleis, vi tar noe tid som ønt han kallar menneska egentlig, at gjøre bøttene til hver gav og gav. Gå som ikke marskall, så feien ikke gjøre dem gav og gav som blir han. Da har han sett standarden så lengt opp at selv det aller beste livet slett ikke opp til det. Hva det rettvis for næga? Til lokest uttrykk nek brukt i skriftene, særlig rombravet, tås han ikke om det. Og rettvis betyr jo at egentlig juridisk å standa retter, altså. Å kunne standa utan akære, og så videre. Og du bare ser, så måneder i middelen, fyrirgjøving og rettvis til at fyrirgjøving merker og det. Du får ikke fyrirgjøving, og du skal ikke bøta for det skøyva du har gjørst. Men å være rettvis gjørt merker jo at du stender som om at du omgående har gjort nægget skøyft. Og jeg ønsker hjemme at det sikkert er justified, som det er omsett som just as if I had never sinned. Altså som om at det er omgående. Og det stender ikke at Kristus bare fyrirgjøver, men det stender at han rettvis gjør på en god lese. Det er sterkt. Det er størst. Jeg stender i 4 Korintbrev, og tredje vi at Kristus døye, og at han rettvis gjør, at han menneskans rettvis, blir dere rettvis. Da jeg var midt i 20, fikk jeg boken opp i hender som kalles The Normal Christian Life. Jeg minns jeg leserne, jeg hadde i 18 nesten, så da jeg var kommet til sørste, da jeg leste sørste søgene, så vendte jeg og begynte å lese om at det av nødjon. Og det er egentlig en utlegging av de første 8 kapitlene i Rombraven, om alt, man sier om Rombraven til ABC i evangelien. Her menneskens avbjørnger, trobelager, sinten, skyldnavner fra gode, og hvordan rettvisen kommer inn om lovene, om nøyene, om krossen og blåe, og alt det har hatt grunnleggende vi evangelien ver framstilla på en så levande måte at til ikke se til at Rombrev ikke vil kalla for ABC i evangelien. Men jeg minnes godt at da man leser det her så tilegnar man seg en stor og tøyande teologisk kunnskap. Og vanten ut i
Det är just det. Det är så helt rätt kött att allt han vidan kan man säga och att han utläggning som kan vara så rätt som att vara vill att hon kommer här in men som alltid här ner till. Och det här bedrä ta självbedräg kommer in och det tror jag då någon som många av oss kan uppleva. Man kan gott hålla en pratik om fyrtjövning. Bruka allt det rätta skriftstöj. Säga allt det rätta. Utan att ha ett fyrtjövande sinnale. Man kan hålla en pratik om najorna. Bruka allt det rätta skriftstöj. Säga allt det rätta. Och lukka av inte vara starkare i naj. Det är att känna sig själva. Det är släkt något som tids evner som vi har i oss själva. Det är bara en som kan rannsaka mot hjärta och känna det och kan avslöja det för mig. Akkurat som det du hycker etter en röntgenbild till god själv. Och här har vi det bruk för talsmannen. Amerikanske pastoren David Wilkerson, som ju kände författare, han skriver ju några böcker. Jag hade en dag i färslevandet för det må vara mer än 20 år sedan. Han fortäller om att minns mig rätt säger han att det var 20 år om en troarliv. Här levde jag en öjemark, det var en öjemarskar för mig. Men han hade inte helt några upp det alltså. Jag var ombyen att prædika runt om i USA, och jag röst runt, och jag talade, og jeg tror at man hever alle her, hva skal man si, kunnskapsressursene i middel øyrene som man hever. Og det er ikke en trobladje til honom at halda teologisk til korrektar prediken. Men han sier jo en dag opp det jeg til at jeg var innar øyemarsk, og han røpte til god, og han sier, jeg fikk et nytt møte ved min frelsere. At han har så det går og i tog som han selv var så fri med året, han kallet det et selvbedre. Og han opplevde sånn en nødja tog. Hvordan kan jeg lære meg selv å kjenne? Hva er rettvise? Så det kjenner jo innan selv rettvise. Og her en frasøkning i Lukas 18, her Jesus sier såleis at 2 menn fører nian i tempelet av bia, annar var fariseere, annar tottlare. Og i tempelgæren, eller inne i tempelen, gikk ut fra at folk var steg kanskje i balkon, så det var oppbøtt i balkar. Og så først du kanskje ut han balken her som passer til tøyen, eller han troer retning, eller han balken du har i høymen. Men det stender at fariseeren i tempelen stod for seg selv. Han hørte ikke høymanleggelsen, han stod for seg selv, og han ber og sier, takk det god for det, at det ikke er som andre mennesker, rådsmenn, åretvis hårkattler, etla som er sin tottlerne som stender her i jord. Det faste tvær fra vikene, eller det tog av alle lønnmøyene, og så er det. Tottlaren kvar for balkjan stendur det ikke om, at det stendur han stod lengt borster, og han er ikke så fratt av frumå at han klarer å litt egensund opp mot himmelen, men det stendur han slår seg for brøstet, og han sier, God, vær mer syndere av nøyer. Så sier frelseren, jeg sier til kun, hesen for rattviser, ikke bare fyrtjum, han får rattviser høy, og hin ikke. Det som er alltid mørkesvært er at et av tog som fariseren takkar i fyr. Han takkar i fyr, han var ikke rådsmauer, eller hårkadler. Han takkar i fyr, takk det fyr, at det ikke er årettviser. Han takkar i fyr at han ikke var årettviser. Og så kommer frelsherrens domer. Tottlaren fra rattviser heim, og hin ikke. Altså, han som takkar i fyr at han som takkar i fyra at han var rattviser.
vær ikke rattvis. Og her svik syndaren når kommer inn. Og jeg har ofte hokst om hvor fytler farisererne så nekv i evangeliet. Balkeren oppstender omlag, kan jeg si, Arne Makabera-tøyene, en religiøse retningen i Israel. Da vi midt i middelen gamla og Nødja testamentet, omlag 200 år før Kristi føying. Da det var personer i jødiske samfunnet som sa det at mentorna trusti at han var så ekkoslitt fra, særlig fra Grekk under hellenismen, at man var ved å missa seg selv borster som tjau, og her hoksa det særlig om lyftene, i Abraham, og lovene, og Moses, profetene, og alt det her har jeg kurva. Så det vaknar en rørsla som sier, vi må, altså, back to basis, atter til grundarlei, atter til skriftene, atter til Moses, atter til profetene, alt det her. Alt det her vær ratt og nøyd og tar for rett. Og det sier man til Erik byrjanen til farisera partiet. Og året farisera partiet er å være skilter ut eller noe som er sett til viks. Det er faktisk akkurat det samme år som mestrer å være høylaver. Og man kan si at det som der stod og fyrer rent skriftmessig vi tullkjengar av skriftene, tar tro på et liv etter deg, tar tro på dom, tar tro på enklar, tar tro på andar, tar tro på demonerøysene og det anda og det gåa og alt det der. Og tar tro på Messias skulle komme og friador og alt det der. Alt det der tro tar på. Men kjalt i allar tur rettrykvenhøyden ligger øysene et bedre, eller hvis man kallar det, et skjoldbedre som er så svigafullt. Og jeg har mange ganger at jeg kunne til Lukas Ajan og lest det. Jeg vet ikke om jeg skal si at jeg elsker at heta fariserer, men Gustus sier, men de du øyler vel, ikke damen. Hvis du skiljer hva det mener. Og jeg har jo hørt sånne hver prediker i Lukas Ajan om tattleren og farisereren. Og jeg har aldri ofte at undertonen er vært her, at man såar nægge nye mennesker som sier, her synes jeg at det er en hygglar, altså. Året fariserer det er synonymt vi en hygglar. En hypokrito som tar kallar av griskom, og som er året for sjånlagere, tror jeg, begge romer og grikkar, elskar og teater eller sjånlag, og sjånlagerne blir så kallar for hypokritos. Og av enskon har man tydje land i året beinleis fra griskon inn i engst, og her kommer året hypokrit, heklar. Men vi tog inn i lærer da, og så ikke han helt annet. Det var ikke til nærmere jeg har sjøvna om sundagsskolalæreren, eller han som taler og prediker for en ungdomsbølg i samkommen. Og han prediker for Lukas og Ajan om farisereren i tempelen. Som takkar jeg for det ikke er som andre mennesker som er overrattvis. Og da han forklarer alt dette for den unge, så sier han, og nå skal vi enda vi bøn og lade dere takka for at det ikke er som fariserer. Og at just det er sviksyndaren at det som du takkar for at du ikke er kanskje just det som man er. Två menn for en tempel bia, og en dag inn så at lesa så sier, ok, men tempel, mot lika mykje tempel, hele andas, det stender Guds år. Så da jeg har tatt fri med å bia, å vende meg i bøn til Gud, så kommer stanken. Så fer jeg ikke ensamme til inn i tempelet. Det kommer 2 personer vid meg. Begge fariseere og tattleren. Og så spør jeg hver av dem er det som kommer fram i bønnen. Og man skal bare blenkt vikenga til at det er mengen fariseere som vi. Hei, det her er det som vi vil vende atter til, kallet for sviksynderen. Vi leser omgående i evangelien om at Jesus
för härliga fram emot tottlaren och syndaren och skötjen och kvärt nu allt det. Men det ständer heller inte att han blåste på ett år livsførsel och allt det där. Man blev öliga äggosliv i fariserna. Det är inte det att du lever något som är skövt, men det är själv svitch eller bedräge som du lever i. Så där kvinnan var drassa fram för frälsaren i Johannes 8. Och där skedde vi han Moses säger att vi skulle göra det och det han ska stöjnas ska se to. Och så känner vi eller väl vad det hände ut i sövn. Och han säger vi tar att han som är röjner han kan ta att han första stöjn och kasta han. Och så fördes det en fyra andra efter spekliga. Och till ändan så var all församlingen upplöst. Och Jesus ständer ensam alla efter kvinnan. Så säger han, vad blir det av? Är det ingen som dömde det? Så säger han, nej, det var ingen. Så säger han, det är jag helt inte. Men färras det och synd inte långt. Alltså, jag får inte blåstämpla till att ta ett liv till en livsfärsle. Men jag ger det en mycket chans. Färras det och synd inte långt. I Salme 193 säger David så. Han säger, rannsaka meg god og kjenn hjärsta mitt og røyn meg og kjenn hugsaner mine. Det som David hever om det er at han er blivet forskrekter av seg selv. Så han kjente ikke selv. Er det nekker inni her i morgen som vi fru med og kan si, jeg kjenner meg selv? Jeg håper det ikke. Men David sier vi har han rannsaka to med og kjenn hjertet mitt og kom til så vi nye støvende fortell meg hvordan skilje er i meg. Jeremias 12:3 men to herre, to kjenner meg, to sørst meg og to røyner hjertet tutt og i møte meg. David ofta elskar at hata fariserene så er det kanskje mest tog at vi lyder støvende for nek. Men jeg har ofte også sagt at fariserene fytler nek, øyne på det positive, skal selge apostlesøvn. Vi leser om at en stor mångt av presten ble trunnet løyen, akkurat hvordan det var, det vet jeg ikke. Men særlig øyne av dem som er ugjen for jødedommen og for langere og jødedommen enn neger av jammaldren. Vi følte hans her. Og som ble skolaver vi fødte Gamaliels som fariseere av fariseere og kallet seg avlastande etter lovene. Saulus fra Tarsus. Det var fariseeren som førte til Damaskus. Han ble stekket av en stor ljøse som lyste for ham. Og en rødt ljøse sier, Saul, Saul, hvor forfyllte du med? Det er ikke en rødt som sier, hvor forfyllte du kristne samkommen et eller annet? De som har til veien, et eller læresvannet. Men hvor forfyllte du med? Altså, det er en personlig forfylking. Det er som er forfyllt. Og farisereren sier, hvor er du herre? Og røtten sverre jeg etter, og hun stender ikke, hun sverre jeg hebraisk om alt. Det var et fromma mal. Jesus tog seg hebraisk til Paulus av Damaskus. Han sier vi han, jeg er Jesus, tann som du forfyllt. Det var et større sjokk. For at jeg har sett meg i Paulus inne i Damaskus, han er døpter. Og han skal stende her, i Apostelsøn, det stender, han teppte jødaner. Vi tar at han prekva ut fra skriften. Kan han last alle til på trusja 4 dager? Nei, bestemt ikke. Han duttet det fra bandsbøyne, ja. Men jeg så ikke alle læresetningene til hånden. Alt vi laver med profeten og sånne. Det er akkurat som et plagg, eller som et teppe som er rent av renken. Han kjente det vel. Han sa unga mynd ut. Han møtte frelseren av Damaskus, så er det. Her venter vi. Og han sier det. Akkurat det som tar sjå i da Jesus forklarer for dem av Emmaus venn. Apostelen sier at Kristus ikke har løy hette og så fer inn til dordsvinn. Og man kan si at alle fariserer kunnskapen var venter av renkene av rattene
Og så ikke det at hessen farsieren, han ble forfatter til de aller fleste brøvene ut i Nya Testamentet. Vi tror løven at det det som jeg ganger en ved at det tverrvøyter man kan dette i. Den som farsieren var dottner i, det var røynet legalister, lovlærere, utan å skilja nækas petti av loven. Det ble lov utan anda. Det kan da sannlega som kjøkt løyva i munnen og i tunnen løyva. Da Moses ble kattlaver av herran til å fære til Egyptalands og leie følge ut, da var han først i jøkken en røynt, en test. Han satt han brennande tørnarunden vid sina, eller vi har et fjallgods. Og runden brenner. Og selv han tog seg han, og så er som naturloven er skruet her sammen, så det bare spørner på tøys, og slakner runden, men han ble via brenna. Og da var han klar i å høre et eller annet merslet ved sånn runden. Og Herren taler ur elden, ur runden. Vi kjenner til søvn. Så det fer han til Egyptalands, og han løy falt ikke ute av Egyptalandet til å fære til landet, til å love landet. Men det første stoppet, det første bestemmelsessteg som Gud løyde det tid, det var til samme sted her som Moses hei opplevd runden ved Sinai. Og her ble så loven given, østene vi eldiga, og så videre. Men Gud sier vi falt han sier Moses, jeg har lagt tikkun ut ur Egyptalandet for å føre tikkun til møyn. Altså, jeg sier ikke jeg har lagt tikkun ur Egyptalandet for å flytta tikkun inn i Kanas land, men jeg har lagt tikkun ut av landet først og fremst for å føre tikkun til møyn. Og det er faktisk den rundt som ved Sinai. Og loven var givet ved Moses i stedet da, men Moses oppfann ikke loven. Det var ikke ved Moses som skriver av støyntallene. Men det var for å lære det heilaløyka og godsøyta. Problemet vi lovene var til at farisieren tok henne og hilde til at hun kunne rattvus gjøre det. At hun kunne bli rattvuser ved lovene. Og her miskilte man grolig. Jeg halte Rosenius, han svenskaren som døg, som skriver en av såleis. Han sammenlukna lovene ved en håndverskare, som perfekter til træsmøy og dår. Altså, han den beste håndverkeren som til. Men da han fyrer til arbeid, så hever han bare råd til timper arbeid vi. Og han pura hjelperleis, han får ikke gjort. Han sier evner her, men han får ikke gjort noe. Han sier loven egentlig given, ikke tog til noe gale ved smien noen sjølven, men det absolutt noe gale ved tilfæren. Ved lovene kommer jo sannan av synd. Og hinne med inn. Og hinne skyen, nu nevner jeg at folk kunne enda ut i legalisme, ja. Og hinne skyen kan man godt oppleva ut i troarløyne eller ut i kristne samfunnet der, at folk trykker på en fralse utan lov, hvis de skiljer hva det mener vi. Til hinne grøven av dette, og vi kan si det så løs. Guds år og Nya Testamentet er fullt av avmenninger om avmenninger. Du kan man ikke si at det er fralse utan avmenninger, eller fralse utan lov. Og balansen, kan si, mittelen lovene og nøyene, er omstrutt fra tøyere nær måtene. Jeg synes sånn, det er John Bunyan for mer enn 300 år siden, han skriver i bøkene lov og nøy. Men det stender nøy Guds at hun vener mennesker opp. Hun åpenbærer alle mennesker til frelse, og hun vener menneskene opp. Og hun avslører hva det bor i menneskene. Guds øtten er en verja. Og at livet nøyene er også et
beskyttelse. Hvis man har godsetta, eller godsfrikt, hvis jeg kan si det, så utan nøye, så vil det avbalansa. Og har man nøye, eller fralse, utan godsetta, vil det også være en avbalansa i løyven. Hva stender om Messias? Og av profetien om Messias. Isaias 11. Det stender at av honom av Kristus skal kvila ande. Så nevner heilig andan vi tjej nevnen, og den sista som vi nevnte her, her stender det at ande godsøttans skal kvila. Ande godsøttans, og så stender det at hover Messias her, Kristus her, skal standa til at øttast Herra. Og øtte, Guds øtte, er en størst verden. Jeg vet godt at øtte er et negativt år. Stender øyelig ofte i skriften, øttast ikke, og Jesus sier det så ofte, øttast ikke. Det året øtte er så negativt som den øyne for er. Hvordan blir det til at skriften framstiller Guds øtte som noe så vanlig og positivt? Jeg har alltid måneder i middelen. Det er måneder i middelen rastle og øtta. Rastlan er han, jeg tror ikke å komme nær, jeg må renne undan alle tøyene, akkurat som Adam, han krekkveise, og rann undan, for god i gærene. Han tror ikke å komme nær. Men sann er godt så etter til rastlan, eller til øtten for å komme på avstand, at du flytter til nøyene, du flytter til Herren. Og la meg så være her til aller sørst siden. Les du Rombrevet, kapittel 8 og 2, så tåser han om hvordan han legger alt under synd og legger alt under lovene. Og apostelen sier i første kapittel, han tåser om de mennesker som lever til fria løy, hvis jeg kan si det på tammatan. De råkner det ikke for å være verst, det har kunnskapen og god. God gav det opp til sinne som ikke var verst. Det er fyllt av allsins åratvise, ilske, havesjuke, ønskap, full av øvund, måre, klantre, svige, renkvorgen sinne, og så videre, så videre. Det er akkurat som vi har en hedonist, eller en stor syndare å gjøre, i Rombrevet kapittel 8. Og i Rombrevet 8 for apostelen faktisk, og holdt vi tar i okkara egen og store syndarene. Og så kommer man til kapittel 2. To mennesker, hvor er det som dømer? Det var unge avsøkene. Det som du dømer annan fyrir, dømer du til sjálva. Du gjørst det samme. Og sier at vi vet at dømergods som sannelig bor i rivetøymen som slukkgjøra, men to mennesker som dømer til som slukkgjøra og gjørst det sjálva, heldur du at du skal slippe undan dømergods? Rembrandt vei for han i holdt vi tar penesindarnar, som jeg sier det. Og da han kommer til 3. kapittel, så har han lagt alt inn under dømen og sier at ødel har synda, de har fattet storgods. Og det var rettforstjørt, hver ødel, for ikke vi endeløsingene, som i Kristi Jesus, som God har sett fram til nøyestøl, vi trykker av blå hans herre. Hette det som Guds ord lær. Og jeg halte at den første treden for å kunne via min nasta, eller suttja mistøk, eller feiler i munnen, medmennesken, eller hva jeg skal si. Til det at jeg kjenner at jeg kjenner ikke meg selv, og kan råpa vid David i Salm 139, han sier, rannsæk om god, kjenner hjertet mitt, og vite om jeg rettvis løy, og lærer meg en evig veien. Jeg tar ikke ofte på om, og jeg tror løyvene, og i samkomne løyvene. Og så rykt, og i fellesskaperen, og samfunnet, og tror jeg vi har vært, hvis man kvar ser at Jinky hans av løgene, og kjølder ansøken, og jeg er med å løyga. Jeg fyrt til gode, som elsker jokken mer ved den var syndere, sendte sånn synd i det han for jokken. Jeg kvart han som tror han skal ikke fortelle men ha det av et liv. Takk for det, Herre, var sikkert ikke nødvendig.
for Símun, og takk for det. Nå klokkan 12 tar vi møte, at dere velkommen at være vi til det, og klokkan 8 sundagsskole. I kveld kommer Røllandsgården og Jean-Paul og Frekland at tale til dere. Gå fer, takk for løtene. Vi kunne være sammen, og takk at her, pruset her, minnes til tøyen, deg av tøyen. Takk for at du lever det her. Sikkert noen året som ble båret fram, til hva næstegene av åkken, og de som har lyst til å her, letja deg. Framvis vi hender tøyner i Jesu navn. Amen.